lås. Forhåpentligvis så går det rundt denne haugen der. Kjem ned her igjen. Hei! Hallo, Ask! Ja, du er lei du nå. Nå skal vi kjøre litt sånn good old fashion vlog, at selv om det ikke blir noe, så kommer det på YouTube. Jeg er på Stadland, der jeg har vært masse og jakta bæver, som dere som har synes at her har vært artig, har sett tidligere. Så er det jo mye råder her også. Og Ask har begynt å skjønt greia med råder. Så jeg er alene, så det kan ikke bli vanskelig, men får vi se. Ellers, dere som ser det, ser det nå. Dere må trykke abonner, subscribe, sant? Det er viktig. Jeg tror jeg bare saler opp her, og så skal vi prøve et lite platå oppafor lavlandet først. Får den litt stasj da, vet du. GPS, kikkert. Så må jeg ha børsa. Det er vertikalt, ser dere. Fin lua er på. Litt så fin, men den var varm. Masse klær. Her! Det lukter spring. Skal du gå da? Ja. Vi må gå litt. GPS-en. Vi må prøve. Ask! Ask! Kom her! Kom her! Kom her! Kom her! Kom her! Ja! Du får med fingeren. Hør! Ja, kom her! Jøy! Nå får jeg mer speng. Så gjør vi med mine uttak, og så flytter vi oss der etter. Nå vinner det altså. Ja. Skjøv til. Nei. 300 meter. Rett ut og opp igjennom. 150. Vi setter oss i åpningen bort på her og venter. Får vi se hva som skjer. Helt sånn jeg planla det, men han får jo opp på fjellet der han, og ikke inn i marka her. Som var planen. Så jeg hører på den neste tippen. Her kan jeg stå oppe på deg. Kan du over igjen? Hæ? Du bor jo på fjelltur. Du kjenner deg ikke under der, så. Hæ? Åh, kaldt. Kaldt.
Han må søke. Helt spennende. Det er ja. Helt perfekt. Helt perfekt. Jeg kommer en gitt etter. 500 meter oppå fjellet der. Jeg har ikke vært inne der jeg ville ha den inn. Men sånn, kom nå. Får vi se. Da har vi los. Det er veien, men forhåpentligvis så går det rundt dere haugen der, og kommer ned her igjen. Hvis det er rådhus, så kan jeg mye av det, altså. Det ser ut sånn også, hvis den bare ikke fer ned nå. Yes! Da, men det kan... Spørs om jeg må flytte meg. Nei, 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 nei. Ikke nei, ikke nei, ikke nei, ikke nei. Faen, da får du ikke ned hele. Da var vi. Ned til bilen. Og ned på plattet vi skal på etterpå. Eller skole på etterpå. Der unna ut, eller? Kanskje hvis det fyrer opp den hjørnet. Virke. Hadde en jævla bra dos her nå, men han fikk tap. Han ligger og sporer og sporer og sporer om da. Som en fin utspore. Så skal vi gå. Det er det krysset. Som en fin skal det være for nå. Nå har jeg det, så må jeg nå prøve å bare få komme an, men beina bent ut, altså. Jeg er litt sikker på at det var råder. Og nå er han sånn vild i høvet, så han nekter å bli med meg hvis han ser at jeg prøver å få ting. Han kommer nå, ja. Ja, det er ikke jeg vil ha sagt. Spore, spore, spore. Jeg ser halen går rundt. Stapis. Går over veien igjen og på andre skia. Ja. Ny forflytning. Han er jo litt ung inne, eller hund. Han er jo meget jaktglad. Jeg nekter å komme med sånn jaktinstinkt at det er jaktløst, at det er helt vanvittig. Jeg håper han kommer ut nå, for da skal jeg gå og sette meg rett bak her. Så skal han få søke ut der. Nå er han på tur hit. Ja, det er ikke noe hos. Hei! Hallo! Vi skal ikke gi oss.
trodde jeg hadde vært ifra deg. Nei. Der. Og inn der du. Det blir bra da. Perfekt. Spring inn igjen. Kommer han opp i storskogen her, altså. For der kom de sist. Så jeg tror hvis jeg går bjell hos, så kommer de ut, altså. Så hvis den er heldig, så får den ut å dure. Og her er liksom hvor jeg tyder her, så her er hvor et sånn kryssningspunkt. Enten kommer på veien rett nedpå her, eller det er storskogen oppå her. Ja, så må vi prøve å gå igjennom. Og som jeg sa i sted, har dere sett så langt, så er dere så interessert at dere abonnerer. Sånn, ja. Nå skal jeg være stille for å være på tur opp der jeg bruker å stå. Og da turer dere hit fra på nevis. Så ut som jeg har haft på tur tilbake med en gang. Men det er tur da. Jeg har 400 meter ut her nå. Nå setter vi bare mynt. Og ser om det kommer noe tilbake. Det har vært et avskjøret som jeg. Det var litt fisk. Det er bare så ut, ja. 500 meter nå. Men jeg skal holde meg litt her inne, for plutselig så durer det rett tilbake. Det spørs om jeg har ta på, for jeg hører ikke hund lenger. Da sitter jeg jo. Nå er vi på tur tilbake igjen da. Nå kanskje vi kan gjøre det litt tenkt først. Hvis den kommer hit da, så klart. Det er ikke sikkert. Nå tar jeg en litt slett sånn at den springer i den. Matbrak. Ja, han kom tilbake. Omsider. Som en gikleget. Jeg har vært igjennom alt som er her nå snart i det nye landet, som de kaller det. Neimarka.
Han har fader med å jobbe hardt i dag også. Selv det. Men jeg tenkte han skulle få rote rundt litt inne der før vi har gitt oss, men det ser ikke ut som han har tenkt det. Så hvis det ikke blir noe mer action nå, så var nå det slutten egentlig. Det ble noe litt action for min del, jeg vet ikke hva dere synes når dere har sett det, men sånn er noe jakta, det blir ikke fangst hver gang. Og det tenker jeg, det må vises det også. Det må ut. Det må legges ut. Så jo da, det ble litt action, tror jeg. Det ble litt action. Men i hvert fall, videre så kommer det garantert to hjorteavsnitt, hjortejakt. For neste helg, altså om en og en halv uke, så skal jeg til Snillfjorden igjen. Og helg etter der, så skal jeg og han Børge, vi skal til Vestlandet. Helt til Volda, som er jegerbloggen sin hjemplass. Eller ikke hjemplass, men der han bor. Så ser man dukker opp han, ja. Hvem vet. Men jeg tror vi gir oss. Adjø.